Velkommen. Velkommen skal jeg være. Velkommen. Velkommen skal jeg være, alle sammen. Ja, det kommer som en... det kommer som en vin. Jeg holdt på å komme for sent. Oh, ja vel. Jeg kom med SAS nye rabatttilbud. Ja, hva er det? Ståpex. Må ikke misforstå. Nei. Nei, jeg har stått fra Honduras. Ja vel. Det er derfor jeg har så hvite belklær. Vi har ikke sett stort til dem på mange år nå. Nei, men det har sine grunner. Nei, jeg har ikke vært ønsket her på Norge på mange år nå. Men tiden går og leger alle sur, så det heter. Er det noe nytt? Nei, nytt? Nei. At Norge har fått de ompula på... De ompula... Norge har fått de ompalilis... De ompulu... De ompala... De ompula... De ompila... De ompululia... De ompil... De ompil... De ompil... De ompil... Svarte fankene... Ompilile nå! Av og til så får jeg dritt på huvudet, forstår du? Det er ikke noe å gjøre med. Nei, det er ikke noe å gjøre med. Nei. Nei, jeg får ta det i masurkatakt, så får jeg kanskje det mer til. Masurkatakt. Skal vi se. De olympiske vinterleker på Lillehammer! Ja. Den satt. Ja, der. Men i alle fall, det er OL de har kommet for da. Det er OL, ja. Ja, det er Gerhard Heiberg som har kalt på dem nå da. Nei, det er Gunnar Hårberg. Går de videre? Ja, takk. Takk i like måte. Kjør. Ja, da tror jeg vi alle sammen er veldig spennende på hva i all verden turistsjefen kan tenke seg å bistå med i forbindelse med Olympiaden da. Ja, men jeg ser masse ting. For eksempel, jeg har inntrykk av penger, at det er et problem, kan hende. Ja, ja. Jeg kan bistå med det. Jo, det er nok manko der, men nå trodde vi det var kulturen de var opptatt av. Ja, men nå må du ikke misforstå meg. Nei, nei, nei. Både kulturminister Åse Klesvask og jeg. Sa jeg noe galt nå? Vi er opptatt av det. Vi vet at idrett er kultur, og penger er ikke noe problem. Nå skal de få høre. Vi bare legger 5 olympiske brumprengeringer rundt Lillehammer. Skjønne tegningene. Jeg begynner å ane hvor de bærer. Og så da? Så kjører man inn i den første, betaler 25,50 der. Inn i den andre betaler 27,30 der. Så inn i den tredje betaler 38,50 der. Inn i den fjerde 47,90. Inn i den femte 60 kroner og gult ut. Og det kan bli jæskla mye penger av det! Jæskla mye penger av det! Ja, jo da. Og det samme vi gjør i skiluppene. Skiløypene? Ja, jeg sa skiluppene, ja. Ja, ja. Ja, der har vi altså en bomstasjon per kilometer. Hva? Så alle skiluperene som kommer gående, de må pette på 15 kroner for å komme videre en kilometer til neste. Nei... Jo, jeg er så interessert i langrenn. Jaha. Ah! Spesielt damelangrenn, det. Ja, hvorfor det? Å, jeg elsker svette kvinner. Med stramme, tette trikot og det. Ja. Du, hun ber et mørdere lammekjøtt, går hun en gang. Ja. Hun i... Jo, hun kommer nok, hun er nok i Sigebel. Hun er i Sigebel, vel. La oss nå si at fru lammekjøtt kommer her. Hun går 1 kilometer, putter på 15 kroner, går videre 1 kilometer til, putter opp på 15 kroner, et tesera, helt frem til mål. Og vet, på en 50 kilometer med fellestad, så kan det jo bli ikke bare million, men tusen. Det kan bli en jæskla mye penger av det også. Ja. Og det samme gjør vi på Slagsvold, på Slålam. Slalom? Ja, jeg sa Slålam, ja. Ja, ja. Der tar vi 13 kroner porten. Porten? Ja, 13 kroner porten. Nei. Jo, nå skal de høre. Man starter her oppe i pisten. Og så da? Så kjører man nedover. Shush! 13 kroner. Shush! 13 kroner. Shush! 13 kroner. Shush! Det kan bli litt vanskelig med vekslepenger akkurat der, men jeg tror ikke det er noe problem. Nei. Jeg tror ikke det er noe kjempeproblem, men jeg tror ikke det. Nei, det blir jo helt nye systemer. Det blir helt nye. Kan de gjøre sånn, for eksempel? Nei, min sitter fast. Ja, det er min nå, men ikke der. Nei, da er jeg nå. Nei, nå må vi... Nei, nei. Vi får spore oss inn på OL. Ja, vi får spore oss på OL, ja. Ja, det er... Det nydelige dress de har, forresten. Jo, takk. De ser ut som en røkesild. Åh,
bra, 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 bra. Hva skal jeg spørre om nå? Vi må nok komme oss inn på OL. Vi må komme inn på OL, ja. Nei, det blir jo nytt opplegg med deres systemet her. Ja da! Ja, har de noe tenkt på alt da? I Alta skal det vel ikke skje noe? Nei, å ja! Åh, de mener alt! Ja, ja selvfølgelig. Alt er tenkt på. Ja, men... Det er jo andre alternativer. Der tok de munnen ut av ordet mitt. Man kan gå på porselen, jaha, på plastikken, ja, eller på det aller billigste, på gråpapir. Gå på gråpapir? Ja. Hvordan går det da? Det går ikke. Det er ikke god. Ja, ja, man vinner ikke... Nei, man blir ikke ombyggelig som helst på gråpapir, det kan jeg fortelle. Med dette systemet deres her, ja, så er det jo ikke lenger den beste som vinner. Nei, men da må jeg be dem få lov til å minnes om den olympiske fars ord. Hvem var det? Det var Lord Baden-Powell. Han sa, det viktigste er ikke å vinne, men å delta, ja, for enhver pris. Å ja, det er der det ligger. Ja, det er der det ligger. Ok, Johansen. Men hvis, nå, hvis nå noen vil delta, ja, det kan jo hende, til enhver pris. Ja. Hva gjør man da? Hvor henvender man seg? Kan gå til det, til frøken Lesvass, det gjør ikke meg noe. Men det er hurtigere å ringe eller skrive til meg, til turistsjef Ottmar S. Johannes Sette. Postboks 3845, Hotel Lambada, Santiago, Chile, Oslo 3. Dere skal forlate landet. Hvorfor det? Fritt svinger ikke noe særlig her hjemme nå. Dere skal til... Vi skal til United. Lille. Hva skal dere gjøre der? Spille. Sånn tåpelig spørsmål. Jeg skal på blant annet digge Dexter, da. Gordon og Dexter og Alcon. Og, ja. Skal i alle fall spille oss fra Coast to Coast, da. Endelig. Men dere er ikke kjente i statene? Vi blir kjente i statene. Fritt blir vi kjente i statene. Skal jeg spille oss over fra kyst til kyst, ikke sant? Og det skal dere livnære dere på? Ja, jeg skjønte ikke det ordet der, jeg sa det. Ja, penger. Dere skal tjene penger på å spille? Ja, jeg er glad. Jeg har spilt lenge, sånn. God tur, da. God tur, ass. Fritt. Ja, god tur selv. Oder scheiße nicht mal an und oder flieg, dass die Bäume unter Beben an einem Strumpf und hat mal lieg. Und so klein ist mein Herr und weg. Elbe ordnet und sprichen unter Fleck. Das Huppa, Hippa, Hela, Hey, ja, hörst schon, Rücken, Heben, Hey. Und das macht Idel Hafer unter Sprei. Kuckuck. Vi skal i dag ta for oss språkformene, de norske språkformene, fra urtiden, eller fra før og overtiden, urtiden, og frem til i dag. Jeg skal gi et par eksempler, korte eksempler på det. Vi har følgende former. Fjotleimalt, det eldste, urnordisk, oldnordisk, gammelnordisk, gammelnorsk, middelsvensk, olddansk-norsk, dansk-norsk og riksmål, det vanlige. La oss ta to ord. La oss begynne med dette, som het på fjotlandmalut fergisisisurir. Det utviklet seg i alle disse formene her til fergusususur, fergasasaririr, fergasirir, fergusum, pirgisar, fergasaran, fergusum, fergasasusum, fergusisara, fergasara, fergusum, fergasar, fergasar. Altså et vanlig fergasar. En annen her, et annet, er dette her, som da het opprinnelig pegruturirir. Pegruturirir.
det utvikler seg videre til pugurtur, pugrut, pugurututut, pugutut, pugot, pugetut, paugetut, paugat, paugat, pugit, pagat, pugit, pugut, pagot, pugat, pagat, pugat. Men skriftspråket, hva med skriftspråket? Kunne man skrive? Selvfølgelig kunne man skrive. Bevare meg vel. Ja, hva er dette? Ja, nå risser jeg jo i heller. Jeg er hellerister. Ja, og det er jo ingen som kan forstå dette. Det er så enkelt, så enkelt, så enkelt. Dette her er et måleri. Jaha. Ja, det er beregnet på ungkarer som går rundt der. Det er uskyldig for så vidt, men det er ikke... Altså, jeg kan forklare litt om du vil... Ja, denne her, ja. Det er altså en rosa, en krysantemum med blader. Det betyr at en krysantemum pluss et frø pluss en annen krysantemum, det er lik et lite bånd. Hva gjør denne kammen her? Det er ikke noe kammen, det er en skip. Men dette er altså skiferforlaget, og det betyr at dere arbeider i skifer. I skifer. Ja, det har jo. Men er det svenske interesser? Det er helt norsk skiferforlaget. Vi gir ut aviser. Ja. Aften på sten, auker neistig. Hver eneste hål ut etter det. Men dette her er en... Det er en personlig rubrikkannonse. Hva? Det står det. Pappa, kom hjem! Men dette er jo helt... Ja, det er en gresk, det er på helener. Det er en helensk overskrift. En utlandsk avis, altså. Ja, nytt fra Hellas. Det hører innvandrere der. Jaha. Ja. Dette er en helt annen type. Den er mer lik deg. Ja, dette er umåtelig populært. Det er altså svigemor og Evensen og kjæringa og jeg. Svartedauden, den grusomme lunge- og byllepesten som krevet minst 25 millioner menneskeliv i Europa, kom jo, som så mange andre ubehagelige ting, til Norge fra Bergen i 1349 om sommeren. Allerede i august 1349, cirka tre uker etter at det første tilfellet var observert, hadde vi en samtale med daværende statsfysikus i Bergen. Sier man kort. Folk rundt i Norge er urolige for å stå i landet nå. Kan de si noe om hva slags rågjer folk skal takke i dagens stå? Ja, først har jeg sett Bergen. Herlig by. Og det er så masse å se her. Jeg har fisketager og vågen og kvalfaren. Men er ikke stå alvorlig og uravvikende i Bergen? Og langt ifra. Vi har jo et festliv som aldri før. Jeg kan fortelle at det kommer rett fra et teselskap hos fru Tittfassmann. Men som jeg sier, er det ikke unaturlig at denne stua gjør folk urolige? Og, ja, nei, altså det kan man si. Jeg vil si det at det som særpreger alle Bergen bys borgere for tiden, det er ro, besindighet og verdighet, men samtidig glede. Ja, men nå snakkes det jo om 1400 døde på en veke. Det sier seg at folk blir blå i anlet, og så byller på svelg og tunge, blir svarte og døyr. Man kan ikke vente at folk bare skal stille seg... Jo, det er klart man kan vente det. Altså, jeg vil si det at det som først og fremst særpreger bergensene nå, det er en viss ro. Og en sans for det som måtte komme senere uten at der vi er misfornøyde over det hele taget. Finnes det noen som, hva skal jeg si, er mer råka enn andre av denne sorten? Yrkesgrupper, minoriteter, etc. Det burde jo nå være kommet frem med det jeg har sagt at vi føler oss alldeles utmerkt. Vi har en god helse, og samtidig så har vi en god hobby alle i Bergen, fordi det viktigste er at vi kan tenke på noe utenom seg selv. Som jeg tyder dem nå, Kork, så mener de at denne hetsen omkring svartedauden er overdriven. Langt ifra, jeg vil si det at det man først og fremst må tenke på, det er at Bergen er en deilig by. Morsomme være i morsomme mennesker og en stor patriot. La, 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 la. Altså, det er bare fest og festlig i Bergen å si velkommen igjen til Bergen. Selv hei om hei, stillingen er svak.
så syng med velbehag. Ah, det går bedre og bedre dag for dag. Hei! Ja, velkommen skal dere være. Vi startet altså med turistsjefen på Chat Noir anno 1991. Og fortsatte med litt småsnutter av yngre og eldre dato. Litt rissing av runer, litt utvandring av jazzmusikere til Amerika for 100 år siden. En kjent historisk epidemi, hvor vi blant annet møtte Eivind Solås, etc., etc., etc. Harald Tusberg og jeg arbeidet veldig mye sammen i fjernsynets barndom. Og det falt seg naturlig at vi også etterpå lavet en del programmer sammen. Her følger en del små greier med Harald Tusberg og meg fra disse programmene. Bare husk på det at jeg kommer til å nevne en del personer i disse programmene som nå ikke er mer. Tiden går dessverre, men det er ikke noe å gjøre ved det. Jeg håper det kommer til å falle i smak. Og husk at vår store nabo i øst en gang het Sovjetsamvelde. God fordøyelse. Ja, dette var jo barndommen, da. Den har jo de fleste av oss opplevet, ja, visst, på hver vår måte. Og din hadde veldig mye med kunstner å gjøre. Ja, det hadde naturlig nok. Det var jo bare sånne folk i familien min. Ja. Litt rar. Din mor, hun var... Min mor var ballettdanser. Ja. Og hun... Jeg ble født i en spagat i 1937. 1939. Ja, jeg er korrigert, ja. Jeg tror det var prøveromsbarn, ja. Prøveromsbarn, ja. Ja, ikke det. Jo, din far, kjenner vi jo alle. Han er jo skuespiller. Ja, og så har du en tante. Ja, Kari, det er hans søster. Kari Diesen. Kari Diesen, ja. Og en annen tante. Randi, som synger, Randi Heidesteen. Ja, og hun har en datter. Som heter Anne-Marit Jacobsen. Ja, så vi har. Og hun driver på Nasjonalteater. Ja, så har vi Ernst Diesen og Andreas Diesen. Men alle disse stammer jo fra... Stammer fra... Fra min bestefar og bestemor, da, naturlig nok. Ja. Ja, det var altså Harald Steen og Signe Heide. Han var operasanger, og hun var da operasangerinne. De var også skuespillere, det var sånn kabaret, litt kabaretaktig. De var veldig allsidige, de gjorde alt. Det var så få... Han var sånn operette helter. Han var ganske sløy, ja. Litt sånn... Damens Jens, kanskje. Ja. Das Scheiße soll um Pickel sein, Valium. Haben Sie nicht die Rinkel sehen? Pirium, Herbarium und viele Suspensorium, Kolloquium. Jetzt will niemand Fuckel mehr, Opium. Schitz und Reit um aller Herr, Pirium, Compendium und Librium und Artium, Magnesium. Det er mange som husker de. Jeg husker jo ikke disse så godt. Ja, det vil si, jeg husker bestemor. Ja. Men bestefar, han døde jo da jeg var bare 4 år, så jeg husker bare en klokke. Noe sånne rare arber. Men bestemor, hun hadde jo en diger skokk med søsken. Ja, det var den mest sinnssyke flokken, altså. For at der var det 6 søstre og sånt nå. 4, 5, 6 søstre, jeg husker ikke. Ja. Men der var det bare... Enten så var det kabaret-sangerinner, og så hadde jeg en søster som var sirkusartist, som hadde et hundenummer, med noen pudler, og så og trapes. Hun var gift med en trapes, kombineret trapesmann og tryllekunstner. Og flammesluker. Og flammesluker, ja, det var mye sånt. Og så var det noen som var pianister, og det var altså, men mesteparten da var på disse småscenene som var i Oslo under krigen. Nei, før krigen, lenge før krigen. Ja. Fra århundreskiftet og utover. Ja. Det var... Majol og Sirkus Verdens teater. Det var så mange flere teater, eller kabaretsteder, før i tiden. Harald Heide? Det er halvbroren til... Han var sløy, han der er faren der igjen, for at han var... Ja, han husker... Hadde mange halvsøster. Og til å holde styr på alle disse kunstnernaturene, da, så... Var det jo en søster på Ullevål, var det ikke det? Jo, det var en som var i oversøster på 8. avdelingen. Hun levde forresten, og var det helt til hun gikk av for noen år siden. Så dette med å være jøgler, det er noe du har fra... Ja, det er vel noe som... Før du var født, faktisk. Ja, det er noe som ligger nedlagt, det. Det gjør nok.
når alt kommer til alt, så har du vel noe med det å gjøre. Страшно сейчас тренируется, а до свидания, до спорта, а то спорт я публики. Я стажа, я снака икки норск, я эр фра сервиет сам велдет. Я стажа, я стас моя, то спорта, что вот есть такие двадцать, а то поражим у соглашения тети познату. И то стас мой, что стаж мадин носок. Я история, то стаж, а парадью сбинни, не кто-то чахмин. Ну, ты же мотец. Струс, мат, аж мон место геста просто жету зубы не напряня жадать. Сто уважая аккупаниатюр Зигур Янсен. С пожадим место с бата, что стоят я жатус. И на история, то с пашем гездом, и хорош. Раф-раф. И паш это не жадат, а лет мяу-мяу. А лет раф-раф, и мяу-мяу. То с пашем ездил я, тут мы продъездим на вене. И морге эрни сэнда. Sigurd Andreas, ja, Musik. Spielt das der hier. Waff, waff. Das dritte ist hier. Miau, miau. Что-то шпанинзая. То с додья бья, мое. Что не чинишь? Waff, waff. То с дродья бья, miau, miau. То бушу это waff, waff. То с дродья бья, мое. Что не взяешь? Waff, waff. Три бы тебя. Miau, miau. То со швей, так и дробья, то с дродья бья, то с дродья бья, то с дродья бья. Что ж, боец, три дня ползает, а раф-раф, по три мне. Мяу-мяу. Тоже подразделение нет. А, стаж буз. Стаж буз, ты мне просто, это я денег вас, так где. Я стаж, мяу-мяу, то с больше денег с тобой травил. Ты к вам, боец, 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 а я пойдешь, я мяу-мяу, что ж, подразделение. Мяу-мяу. Ну, тоже боец, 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 раф-раф, и раф-раф, а я тебя проеду. Мяу-мяу. Тут посетил, который я знаю, что я иду тут. То с больше, я это моя мазик. Шпрюки сдать из бьезда, рети швя пожо. Стула шпатов, опа, о, я да сдё. Что не жёно? Раф, раф, не сдёно я, пойо. Штрюки шнидя, мяу-мяу, та смара я, каё. Шпрюки сдать, раф, раф, ждите я, мяу-мяу. Миши, ты дробь, я сходишь. Шип дрязь дал ё дозу муне, саш военный. Ишь ты ж беды, у нас прёд яс бузбат, а саха зими нет не рабоса. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чего тебе, где хора? Мяу-мяу! Раф-раф, если ты не был, ты не был, я же! Если ты еще трон боясь, если мы ешь, ты кодр, я не знаю. Мяу-мяу! Где-то плавать, ты видишь? Смоляш! Мяу, кош! Меня! Банг-банг-банг! Капут! Боже, не сбыл, не бог, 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 не бог. Мистер Шбай, раф-раф, дрозет, мяу-мяу, просто музыки. Штыдник, вот ищ, раф-раф, чувствите, что я, мяу-мяу, нашите с драконства, жизнь, нет, я здравствуйте. Штид из дедет, оф-роф, из детища, мяу-мяу. Старший дедет, грази, из дедет, бедет, бедет, бедет. Хей! Даш бой, да хей! Не бас дредел, за хей! Даш бой, я за здраде, ра-та-та-та, бум, хей, а даже... Из дедок, из бутыл, шай, хей, но да дай, хей! Ра-та-та-та, хей, а за дедел, за дай! Из дедет, бедет, ра-та-та-та, бум, хей! Даш бой, я, да дедет, музик. Видите, я паф-паф, ждите, я мяу-мяу. Спутно швите, жет, ради дня, то смотрел, да? Хей, маска, здесь сбрось! Ну, спаси, да ради брат, та-та-та, хей! Ну, спутно швите, та-та-та, брус, та-та, я на мазе, я узнал! Ну, спаси, я тара, рад, та-та-та, дум, хей, тебе взгляд, тара, уйдя, бродя, бам, пс, хей, мама, жилет, рад, та-та-та, хей! Ну, спутно, я на рад, та-та-та, бум, хей! Маска, же, бодь, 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 А ты же это заедем, слышишь? Ра-та-та-та, хей, а ты ра-та-та-та, хей. Ра-та-та-та, душ подъезд, я кадрат, я, ра-та-та-та, хей. Ну, спожди, а я там буду, назвет Сибирь. Просто так, музыка. А что, музыка, смотришь? А что, похоже, мне нельзя, смотри, смотри. Сташа, матра, я, мать, я, смотри, смотри, смотри. Собрать ты с Ньюза, брат из Лава. Музик.
Det er det med fremmedarbeidet. Ja, det er ikke noe sårt egentlig. Vi går bare av og til her, vet du. Du har hørt om ting før. Ja, jeg har hørt om det. Men det er bare at jeg synes ikke, men når det gjelder humor som ikke skader, men som ikke skader, som går ut over noen personlig, en gruppe eller noe sånt personlig, så må jo de også tåle å bli ledd av. Jeg mener, alle andre ler av hverandre, så... Man skal jo le av hverandre her i verden, jeg mener. Det er ikke deres skyld at de ikke kan norsk. Ja, det er litt deres skyld, men nei da, men jeg synes det er helt ordentlig. Bare de ikke går ut over dem. Personlig, jeg hadde en opplevelse her. Det var ganske søtt, for eksempel. Jeg var en tur i byen, nede ved Egertorvet. Så er det litt sånn toalett, sånn utendørs toalett. Hvor han er, ja, det er sånn statue av Krog, Christian Krog, han sitter og tar imot billetter der. Urinale. Og der kom en sånn, det var Jugoslavien sånn da. Hyggelig kar, helt ordentlig kar. Så gikk han ned denne her trappen, han heter urinale. Der sto det en sånn herre fra før, en norsk herre da. Så sier denne Jugoslavien min, hva er det for her? Det er det grusomste jeg har kjent. Hva er det for lykt dette? Det lykten er forferdelig. Hva er det for en grusom lykt som er her? Min svarte grønne, hva er det for lykt? Og så sier han der i nordmann, det er du, sier han. Er det meg? Når det gjelder nordmenn, så elsker vi rekorder. Ja, visst. Du kjenner denne Guinness Book of Records, ikke sant? Ja, rekordboken. Ja. Der er det jo nordmenn på annen hver side borte også. Ja, det er blitt veldig mye siste. Verdensmessig grad i blodomløp, for eksempel. Men nå har vi arbeidet med en lov, og nå har vi mye rart. Ja, nå kan ikke man gjøre samt lenger. Få vilde ideer. Men det var en idé vi hadde, Harald. Den husker jeg. Det var det der... Vi skulle bake verdens største brød. The biggest bread in Britain? Yes. Ja, det må jeg fortelle. Det er nesten vanvittig. Robin Hood-parodien, ja, ute på. Det var en serie som heter Robin Hood. Da lavet vi en liten intrige, en parodi. Hvor vi skulle... Det gikk ut på at den som kunne fremvise, bake, det største brødet... Orkestret som leverer. Ja, orkestret, ja. Den som kunne bake, den største brødet... Ja, det var morsomt det der. Og så kunne du bake det største brødet i Storbritannia, skulle du få Lady Marian. Ja. Sånn var det. Og da hadde vi da, så skulle da sluttscenen skulle være at Robin Hood kom da nedover skråningen på et brød, svært brød på 5 meter, som gikk på hjul, med engelsk flagg på, mens det ble spilt Rule Britannia. Og det var Wilfred Breistrand, han skulle være Robin Hood. Og denne scenen skulle vi da ta, vet du, med saker og ting. Ut på Bygdøy, like ved Kongsveien, en sånn liten kokkolle. Ja, og Breistrand satte seg på, han. Det svært brød av hønsnetting, flott, kjempebrød, 5 meter langt, med hjul og engelskflagg. Og så satte vi i gang Rule Britannia, så kom han kjørende ved, fortere. Kjørte forbi kameraet, så stoppet det ikke, vet du, for det var ikke noe bremse på det brødet. Og den arme skuespilleren, han har hoppet av, han reddet seg, men brødet fortsatte nedover Kongsveien, mot kjøreretningen, med engelsk flagg. Så kom det en liten Fiat oppover. Og det går, bare så jeg det rareste manøveren, det var ikke som han letta fra, altså inn på en sånn rabatt, så bare så en mann som re opp døren. Og brødet var det fortsatt. Det er altså en sånn politi for det, vet du. Ja, hva var det som skjedde? Ja, nei, nå... Jeg kjørte oppe på Kongsveien her, og så plutselig kom det et... brød. Det fire hjulene. Ja, vi blåser her, liksom. Ja, kan du ta av ballongen? Ja, så gitt, brød var hyggelig. Ja, det skjer jo ofte, det her. Kommer ofte brød på den veien. Nei, du, nå må vi komme videre her. Dette med... Vi driver jo TV her i Norge, underholdning, blant annet for å bevare den norske egenart. Ja. Og hindrande du! Ja. God dagen! Nei. God dag, er det her Strutle? Det er seg hette Suffe Strutle. Ja, det er mitt habis. Er det kommet nukke på sju til Radio Lur? Radio Lur? Radio Lur?
Er det deg, det, da? Det er meg. Ja, du ja, lurer. Jeg har fått konsekvens. Jeg har fått lisens. Ja. Jeg har fisse lisens på nær radio. Ja, men jeg har ikke fisse apparat. Så jeg er radiolur, sånn som jeg er. Ja. Og da trenger ikke jeg å tenke på alt det andre som de må tenke på. Det andre, radio, ung og alt det. Jeg kan være meg selv. Ja, ingen teknikk. Ingen teknikk. Ikke ingen noe. Trådløs. Jeg er trådløs. Ja. Bedre trådløs enn trådløs. Ja. Som ja. Kjæringen sa, hun satt på trådløs. Nå skal jeg begynner å sende. Jeg er rundt fra 2 om natten ja, til 6 om morgenen. Det er når NRK ikke sender. Når NRK ikke sender, så gjeng jeg rundt og sender. Ja. Enda som fjernsyn. Ja. Og da sier jeg god dag og god kveld. God fulg. Velkommen til fjernsyn. Her er Dagsrevyen. Regjeringen Nygaardsvold er gått så får de den ferske nyheten på. Og på Briskebutrikken, første pendlertrikken, sitter jeg med megafon. Og der er de så, der er de så oppselige, de er glade i børsnoteringene. Ja vel, så det er stor suksess da. Stor suksess. Er det en sånn intimradio dette her da? Dette er intimradio. Ja. Det er ikke det du tror, men det er en teamradio. Jeg jobber også for avisbåa. Da har jeg morgengymnastikk og aerobics. Klokken 7:30 om morgenen. Ja. Og så kan jeg reklamere i fjernsyn. Jeg kan reklamere. Jeg er sponsret. Så jeg tjener mye penger. Ja. Jeg har SO. Er det tillatt det, da? Jeg? Ja, det er ikke noen teknikk på meg. Jeg kan gjøre hva faen jeg vil. Jeg er for sponset. SO, Norkem, Spikeverket, Elkem. Alt dette betaler. Jeg kan bare si i 5 sekunder. Så får jeg 100 000 kroner, jeg! Det var da en fantastisk idé. Ja, det er så fantastisk! Det er fantastisk! Jeg er så glad jeg hadde denne radio. Men jeg... Det er litt av et alternativ til NRK-monopolet. Jeg tror det! For... Men NRK-monopolet, NRK er jo NRK. Ja. Og jeg har jo oppselig umsing for NRK. Ja. Så jeg skal beskrive et dikt til NRK. Til NRKs æra. Og vi kunne ikke lese det før du skjønner. Til NRK? Ja, det heter hyldning til kring. Eller hva? Hyldning til televisjonen. Nå gjelder det for meg at jeg leser dette rett, da. Ja. Jeg kan nettskrive det. Oi! Televisjonen. Jeg skiter meg fjernsyn en gammel modell og tittar på skjermi hver eneste kveld. Fy mediefjusla er ymsele fjåg når jeg skal bedømme alt det som jeg så. Jeg ser Halvor Kleppen, jeg ser Ada Haug, så aug i hvert våte og såre. Og ungdomsprogrammet med rock og med fjaug, det jasser og svinger i låret. Ta detektimen, så offselig skjein, med Derek, den tyske sadisten. Han ringer på klusjo i heim efter heim, og jager på histen og pisten. Mondoksfilmer så gamle og grau. Jeg har sett det alle fra 4. Han humfer ei bogart med smekken på snau. Det er ikke greit å grumse og styre. Så ha takk, Jøstein Resi. Ha takk, Lise Foss. Ha takk til deg, du glittrande gryte. Men største tasje skal Bert Erik ha. Med sylvknapp i bringa og strutten på stad. Ty han er norsk. Han kan flyte. Takk for det klassiske.
Пожалуйста. До свидания. До свидания, товарищ. До свидания. До свидания. Jeg har bestilt to rom. Ja, to rom, det er riktig. Og kjøkken. Og kjøkken, ja. Og kjøkken. Kjøkken, ja. Ja, kjøkken. Jeg sa kjøkken. Ja. To rom og kjøkken. To rom. Ja. Liker du vodka? Ja, vi tar ikke imot bestikkelse. Nei, vi ikke, det gjør jo... vi ikke. Vi kan jo oppbevare, kan vi si. Ja. Jeg skal ha et rom med utsikt over Humsefort. Ja, det var det vi forstod. Nei, det er ikke Humsefort jeg er interessert i. Er det ikke det? Nei. Kan den vinduet hengsles av? Men, jeg har en til. Ja, takk for det. Ja. Vinduet hengsles av. Det er et stort vindu. Det var dere forlangte et stort vindu. Ja, det var Banuariama-vindu. Nei, det jeg er interessert i er den tekstilfabrikk som ligger ved siden av. Ja, det er riktig. Det har vi. En tekstilfabrikk som ligger like der i samme blikkretning. Nei, for vi har ikke noe interesse av det fortid. Vi har alt på satellit. Men vi kan... Det jeg er interessert i er stramme olabukser. Er det industri dere er interessert i? Ja, nei, og jeg skal ha med 6 gross stramme olabukser. Jeg vet Wranglers, Levi's, jeg vet om mye annet også der. Ja, det lager de der. Også baseballluer. 6000 baseball, kan de ordne det? Ja. 6000 baseballluer. Og for så skal jeg ha litt toalettpapir. Har dere ikke det, da? I Sovjet? Nei. Nei, vi har ikke toalettpapir. Vi har Pravda. Pravda. Det blir for hårdt. Og så må jeg få med meg noen hvis det går an. Bare hvis de kan hjelpe her borte. Ja. Jeg ser de har sånn vin uniform. Ja, det er riktig. Du kanskje forstår, jeg kan ta på Nunez, da tar jeg ikke Nunez. Nei, altså, jeg vil gjerne litt hudkrem. Hudkrem? Litt lotion for ansiktet. Hudkrem. Stramme donger i bukse, skinnjakke og litt silkepyjamas. Silkepyjamas? Ja, det er... Ja, det er for... Har dere ikke silkepyjamas heller? Nei, altså dette er... For å være helt ærlig, ja. Skal jeg fortelle. Ja, fortell at det meg. Er fordi vi har et foryngelseskurs i det øverste Sovjet. Ja. Den yngste der er 96 år gammel. Og hvis han får på seg en stram donger i buks, han blir 35 år yngre. Ja, det er riktig. Det er ja, men den eldste er 107. Ja. Og men han var av hudkrem. Ja. Han var masse hudkrem for å få alt på plass. Ja, jeg forstår. Det glir det på, ja, det er altså foryngelseskurs, donger i bukser, hudkrem... Og baseballluer. For i Amerika, president Reagan har jo hårfarge. Ja. Har det hårfarge her også? Ja, det tror jeg nok nede i gaten har vi en parfumeri. Jeg har med meg, hvis de kan ordne, så har jeg med meg Natasha. Ja. Hun er utkikks, hun er periskopvakt. Ja. Hun nydelig, åndsvart. Jeg kan fotografere deg sammen med Natasha. Nei, det er helt unnødvendig, helt unnødvendig. Hvorom? Men de kan ordne dette med hudkrem nede i gaten, det er i orden. Det er fint. Ja. Og så vil jeg ha... Og fabrikken er helt sikkert villig til å stå til disposisjon. Det er flott. Tusen takk. Da skal jeg få lov til bare å få nøkkel. Men husk på det, det som vi sier i Sovjet, ikke noe i avisen. Ikke noe i pravda. Gresbushny, strapravda, pjusjuty, gradasj, kajå. Det er bra. Vær så god. Ja, gledelig jul. Prøstighet, hva står det med jeg? Natasha kommer med litt øye. Nei, ikke. Jo. Besser und besser Tag für Tag. Besser und besser Tag für Tag. Das will alles sehr vergnügen. Schleichen und aus Teich und Goebbels vertrieben. Selbst Heil, Arsch, Heu ist mein Klaut und Blach. Das kann mich nicht gewahren. Es geht besser und besser Tag für Tag.
Morgen, er det noen som har satt inn en gitar til meg her? En gitar, ja. Ja, en gitar. Det er det fra Bleken, René Bleken. Fra Norbatt, Unifil. Unifil, ja. Ja. Og så har jeg bestilt to utpakningsrom. Ja, det stemmer. Det har vi notert oss. Ja, det er ovenpå. Ja, vi kommer hele kontingent 17, tror jeg det er nå, som skal ned til der. Ja. Og vi kommer fra Homsøy Fort, like utenfor her. Det står to enorme kasser der oppe. Det står SO. Er det Sjøforsvarets overkommando? Nei, det er det ikke. Det er solbadolje. Nå skal de høre en ting. Vi har altså nå... vi har nå hatt øvelser på Homsøya. Ja. Og så har vi da... Vi har hatt redningsøvelser. Jaha. Nærkamp. Ja. Redningsøvelser, et cetera, et cetera. Og så har jeg underholdt, jeg er nemlig velferdsoffiser. Ja, det er løytnant René Blegen. Ja, akkurat. Vel, og så skal vi da ha utpakning her oppe. Vi skal ha solbad, og gutta skal lære seg til sola. Ja, det skal bli brune, for det er sånn jævla, det er sånn sterk sol der. Det er sånn sterk sol. Ja. Så vi har solarier, feltsolarier, som vi har satt opp der oppe der, køyer, og så har vi sobadolje og shampoos. Shampoos, som vi skal ordne da. Så og så skal... Hva? Skal de underholde da? Jeg har tenkt å underholde litt. Vi skal ha en kamerataften i aften. Ja. Vi skal ha apelsindans, og så skal vi ha ballong... Nei, det skal vi ikke ha. Det har vi hatt. Og så skal vi ha noe som heter banan... Bananleken. Bananleken, ja. Og så skal jeg holde en liten viseaften for guttene. Ja, vel, det er derfor denne gitaren, kanskje. Jeg har nemlig vært ansatt mange steder. Jeg har vært både i Norad, i Simrad og i over hele... Jeg var en gang forlagt i Zimbabwe. Ja, vel, ja. Ja, visst, i hovedstaden der, Obote. Der underviste jeg i krigsdans. Ja. Men det var gitaren min, da. Det er gitaren. Ja, den er helt i orden. Den står klar her. Står klar der, den. Gjør den det. Så det... Hva skal... Ja, men da skal jeg... Skal vi se. Jeg har noen greier som jeg hadde tenkt å gjøre for gutta i rupen. Ja. Passer det om de... Om jeg tester det på dem? Eller? Ja, det er i orden. Gitaren. Nei, altså ikke på gitaren, men dette nummeret som jeg skal gjøre. Ja, akkurat. Det er i orden. Tror du jeg ble spennende og gjerne, mann? Skal vi se. Da gjør jeg det. Ja, det gleder vi oss til å høre. Jeg hadde stor suksess med dette her sånn på Sheraton i Wien i sin tid. Da jeg var reisleder for Solforma. Ja. Solforma. Jaha. Solforma. Solforma, ja. Solforma. Ja. Turistkjæreborgsreise. Ja. Jeg husker pokker ikke hva det heter. Men ja. Vel. Da skal vi se. Da hører vi. Det kan bare sette dem i hvor som helst. Ja, jeg skal stille meg. Ja. Det er bare hyggelig, det. Visesang er jo veldig populært for tiden, da særlig i Sverige, og da særlig også i Norge. Sverige har jo sin Bellman. Det har jo ikke vi. Men hva har vi? Jo, det har vi. Mange vet kanskje ikke at det i Norge i år 1600 og fjaske... På 1600-tallet levde en barokk komponist som skrev de nydeligste sanger, ballader, pastoraler, romanser, fadeser. Han het Johann Sebastian Tix. Og jeg skal få lov til å fremføre et litt stykke av ham. Det heter O sommer, nei, nå, seg opp, skal bedømme, eller hva? Jeg husker ikke helt det. Da skal jeg sette meg ned. Åh, for en pute. Men i svarte grønne
Bam, bam, bam. En vakker dag på midten av 70-tallet holdt et spansk passasjerfly med 200 mennesker ombord på landet midt i tettbebyggelsen på Ekeberg i Oslo. Etter en rekke misforståelser mellom flyvern og tårnet på Fornebu. Det gikk Oslo godt. NRKs reporter fikk kapteinen i tale og spurte ham hvorfor fløy de så lavt over tettbygd strøk? Det spørsmålet har fått før. Ja, jo, men... Men nei, jeg må forklare en gang. Altså, vi kjører dagfly på 10 dagtid. Kjører dagfly. Jeg kommer inn over Drøbak, som må gå lavt for at passasjerer skal få se på naturen. Det er blendende norsk. Service og sikkerhet, hvordan går det hånd i hånd her? Det går hånd i hånd her. Jaha. Men kommunikasjonen mellom tårnet på Fornebu og dem, den... Ja, tårnet på Fornebu. Nei, ja. Den er kommunikasjon. Jo, jeg har hørt. De snakker til hverandre. Jo, men de gir vel dem kjøreordre, ikke sant? Hvor jo, høyt... kjør, sier de. Jeg kjører. Jo, men altså, høyden de må ligge i. Jeg sier for eksempel 10,000 feet, 4,000 feet. Jeg sier 6,000 feet, 4,000 feet, and goes up and down. Ja. Det er hele. Ja. Og kommunikasjonen foregår jo på engelsk. På engelsk. Mellom luft og bakke, va? Yes. Ja. Og de behersker språket? Yes, in a minute. Yes, yes, I am English. Yes, this is a dog, my dog. I am a jacket today. Good morning to you. Hello. Yes. Hvordan foregikk deres utdanning til... Edukasjon. Ja, den var først. Hadde 2 uker kurs, september 77. 77! De maskiner dere kjører er jo av eldre årgang. Ja, det er eldre modeller, og det er mye mer erfarne flytyper. Fordi Coronado kan lande sakte, og det siger, det er som en gammel skute. Det er som en gammel fiskeskute, som tar sjøene. Den tar luftet, og den er så god. Den går og går og går, det er rart, men går. Men Dakota CDC-3, bedre for å kjøre mye lavere og se. Jo, men det er jo nettopp det som er problemet, dette med at de har kjørt for lavt. Har de nå da inngitt skriftlig forklaring til luftfartsmyndigheten her i landet? Ja, det kommer. Min mor skriver. Mor skriver fra Malaga om det. Det er ordentlig. Helt ordentlig. Det lå en mystisk sovjetisk tråler ved kaja i Harstad i 1978. Den skulle i hvert fall ikke fiske, for det var så mye antenner at det så ut som en skog den lå. Så tenkte man, fantes det sovjetiske spionubåter også? Og fantes det en i vår midte? Her kommer den originale ubåtkapteinen. Det er en ubåt i Stradsklassen. Den heter Dnieper av Arkhangelsk. Men en ubåt i norsk farvann er jo... Vi er på fisketur. Vi fisker. Fisketur og fisketur. Det tror de at de norske myndigheter tror det. Dypvannsfiske, ja. Vi fisker på dypvann. Brosme, lange, sei, lodde, lampe, gnytte, sursil, alt. Vi fisker ubåt. Altså, de kan ikke tro at myndighetene skal tro at en ubåt driver og fisker dypvannsfiske. Vi har orkester ombord. Balalaika-orkester. Stort balalaika-orkester, så hvis de vil høre. Vi har 35 mann spiller balalaika-orkester. Det er skjønt. I en ubåt. Hvor mange mann er det ombord? Liker de musikk? Ja, jeg liker musikk. Da skal de komme ned og høre på vårt fiolinkvartett. Ja. Hvorfor er de akkurat her i Drøbak? I går! Hva som er stort i dag, da er de inne og susbøyer! Da spør oss, gjett oss, hva det er, balalaika! Nå kommer balalaika-orkestret. Ja.
Ja, godt. Bare ønsker den. Hvor er mormors pistol? Norsk kurs. Har du gått på norsk kurs? Ja, hvordan? Norske myndigheter kan ikke tro at de fisker fra en ubåt. Vi fisker med alle de kjente klaude gamle redskaper. Dørg, not, otter, dørg, not og otter. Under vannet. Ja, men hvordan kan... Dette tror de altså at norske myndigheter skal tro på. Vi har det store orkestret begynner å stille. Jo, jeg forstår det, men har de vært i kontakt med politiet? Hvis de vil, kan de komme ombord klokken 4. Da er det mat. Ja, jeg forstår det. Ja. Og dessuten så skjønner jeg Norge er et vakkert land. Det er nydelig folk. Vi er her for å fiske. Vi fisker. Ja, jeg forstår det. Ja, fiskerskyte. Men fisker jo innenfor norske fiskerigrensen, hva? Det er straffbart, ikke sant? Vi kan jo ikke se den grensen under vann. Ja, det er... For først å fiske med ubåt er jo helt utenkelig. Jeg kan en sang, norsk sang om fiske. Ja. Om fiskenett. Ja. Når nettene blir lange og kulde, så kjenner de den. Mysefisa! Vi har så vidt vært innom bygdefantasten Sylfest Trutle tidligere. Men har vi opplevet hans sanne jeg? Som magiker, som sceneentertainer. Her kommer han i en stor sending fra Ibsenhuset i Skien i 1984. Takk for meg, og på gjensyn. God dagen, gudfolk. Jeg heter Sylfest Strutle, og det er en stor ære og glede Det er en stor glede for meg for å stande her i denne tradisjonsrosjura. Denne her i dag. Svarte dunke. Sjå kveldse godlynte følg som skiter i salen her. Atle med et smil, et glis på trynum sin. Skal ikke alle, vet du? Skal ikke alle sammen taka hverandre i armhål? Ikke armhåla, men i henda og i armheim. Og svinga art og fram og bak ende. Og prisa vårens kjervheite stort. Og hildrande du. Fyrst skal jeg sjekka. Fyrst har jeg tenkt å sjekka. Jeg skal börja med å ha framfuttet en magi som jeg har trenet ordfaust og futtelegg på. Og som ikke en jævlig vera kan gjøre efter meg. Nei, det er ikke nævsynt å klaske enn noe. Jeg hever her tre rungdjur. En rungdrong, en rangrung og en rangrang. Tre rungdjur. Nå gjeng det for meg. Fyrre meg, og fikk jeg den ene ringe her, tur de andre ringene, uten at noen kan se hva jeg gjør det. Og da må jeg ha en, kan jeg få en trommet ut av deg?
Takk, fyrklaski. Så skal jeg da, nå kommer noe som er enda verre. Jeg skal frøste for denne ringen her på at sida på det andre toronga. Ja. Og det var et helvete, for det har jeg glemt. Ja, kan jeg få en trommet ut av det, du? Svarte du? Skitpauta! Kjære venner! Jeg har nå teke fekk-sjekka-fekka. Og jeg skal nå gjøre et nummer. Alene. For meg selv, her på scenen. Og jeg har her, som du kan se, to trymler. Et glas og en flysjo. Nå var det meningen å få flysjo over der hvor glaset stende. Og omveils glaset over der hvor flysjo stende. Og da har jeg komponert en besvergningsslott som jeg bruker takke. Og da går det i røynsla. Ohoi! Ohoi! Nå skal jeg flytte glaset over der hvor flasken stender først, eller glaset stender først, og omveils flasken over der hvor stender først. Så vi kjenger i utgangsposisjon på seg selv, Og da må vi også gjenge andre veien. Da-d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 a